Som vi hørte, henger hedersprisen så høyt at den ikke deles ut hvert år. Og i denne kategorien er det ingen nominerte. Den går til noen som har gjort en helt ekstraordinær innsats i norsk musikkliv gjennom mange år. Og la oss se hva juryen sier om årets vinner. Årets hederspris går til et av de mest sentrale bandene i norsk rockehistorie. Bandet startet sin karriere under punkebølgen i 1979 under et annet navn. Så skiftet de senere navn etter inspirasjon fra Iggy Pop. Hedersprisen går til et band som sikret seg 3 spellemannspriser på rad for sine 3 første album i kategorien rock. Noe som er unikt i Spellemannsprisens historie. Bandet synger på norsk, har gitt ut 11 album og holdt utallige konserter. Og deres største hit, Splitter Pine, er kanskje den største låten i norsk rockhistorie. Mine damer og herrer, Dum Dum Boys! Ja, vi møtes til slutt da. Hva skal jeg si da? Jeg får nesten... Ja. Vi er jo veldig heldige som har en jobb som er verdens artigste jobb. Og når det i tillegg blir så mye glamour og heder og ære, så... Da er jo vi veldig takknemlige. Jeg snakker bare for meg selv. Det er en del folk som gjerne vil takke litt også. Og vi nevner i fleng Atle, Persi, Roger, Yngve, Steinar, Jonny, Frode, Ståle, Sola, Aslak. Det er jo publikum. Vi er veldig heldige som får lov å holde på med musikalsk barnehage så lenge som vi har fått holdt på. Må jeg takke Prepple, som dessverre ikke er her. Han er i Afrika og holder på med sin første soloplate. Han driver og spiller inn sammen en gjeng afrikanske rytmemusikere på Zanzibar. Noe vi gleder oss utrolig til å høre når han kommer tilbake i mai. Jeg tror jeg blir stas. Det blir stas. Takk.